Hvor er vi nå, Morten? Skaven? Skundre? Ja. Nei, vi er i skogen. Dypt inne i svenske et eller annet. Ja, kort da. Ja, men hvor er de andre? Ja, det var et helt annet sted. Jeg husker ikke hvorfor. Nei. Det har jeg glemt. Hvor er bilnøkkelen? Ja, den har jeg lova. Ok. Say no more. Hei da.
startet, jeg